Ja, vi holder fremdeles på å sette den. Jeg har gått på siste, siste verset. Det er sikkert et par minutter kvar, så er det klart. Det er det ene man sier da. Må vi se. Skal vi se den sammen som duger? Jeg tror ikke noen kan ta den for noen legningen. Ja. Så vidt jeg vet, jeg har ikke... Ja, jeg har... Ja, hva har jeg gjort da? Jeg får bevis på det selv i hvert fall. At det er sånn. Men de andre har ikke sett noe, så vi får se. Hva de tykker selv. Altså, ingen tvettpulver. Nei. På tvettmaskinen. Til deres tvettøy. Tvettøy. Dette får oss bare... Bare med døden på at fosfor og jævnskap som kommer ut i tvettpulver, som kommer ut i vattnet. Ut i vattendraget. Ja, han frykter seg. Hvis vi bare visste det, så skulle vi slutte den for lenge siden. Det er såpass mye jeg kan, ja, hele verden. Holder på å sette på, så er jeg garantert at minst 50-60 millioner fisker døde om dagen. Hver dag, altså, rundt her i gaskene. Får ikke snakke om alle dyr, da. Får ikke snakke om alle galskap som skjer i marken. De blir også forgiftet av maten, da, som også i nærheten. Skal vi se, nå er jeg spent her. Og samme dyr, som vi ser. Ja, det er det. Det er det som skjer her, da. Aha, klakk for det. Får vi se. Lukker den opp. Får vi se. Får vi spille godt ned, da. Sånn. Får vi komme lukker, ikke? Der kommer den. Jeg tar jo plagg for plagg, skal vi se. Får vi se. Det her skulle være... Ja, det er fint, skal vi se. Hva er det for noe, da? Var det ferget, da, tror jeg? Ja, det er hvitt det der, da. Det er litt annet til det. Var det ikke peis og jord? Ja, den er fin, tror jeg. Det er bare en på slutten, så har jeg en... Ja, fire kram. Og det her er på feil side, altså. Det blir sånn om dette... Det er en kjorte, den er. Nei, en treningsbokse. Den er ren. Det er ren til alt jeg ser den selv. Og det er rett siden, faktisk, på blå kjorten. Skal vi se det hvite hvordan det tar seg ut i forhold til den mørke rom. Den er fin sånn. Det er et Madonna, faen jeg tror. Nei. Det er handlet, da. Det er ikke så mye klei her, tror jeg. Jeg tror det mest i første maskin. Den svarte, kan du se kjønn, det hvite. Nei, helt sudrømt. Svart og hvitt, det går fint sammen. Må vi se her da. Ja, det er rent alt sammen. Svart og hvitt, for faen. Det er noen gul alle feier her. Den maskinen er rent her på. Den har vi kommet ned med her, skal vi se. En handduk. Den ulike feier, den ser du kjønn, den er helt ren. Det er Barcelona. Ingen feil på denne, nei. Da har vi den siste som beviser. Det er en kjøkkshandduk, kan vi si. Vi ser om vi finner flere ben. Vi ser hvor lang tid det er kvar på denne maskinen. Oi, nå skal det her gå ut med. Ja, da er det bare 4 minutter igjen. Vi får avlagt det på bedre sand på en gang. Får vi se hva faen jeg har oppi her, da. Det er ganske mye. Det var helt fullt, jeg sa. Det er god tid, har vi ikke? Men det er en så viktig sak som det her. At vi har sluttet med alt tett på, bare tenk på det. Ja. Jeg regner at det er noen som har sluttet allerede. Det er sikkert mange som heter på det, men ingen som vet om det. Det er kun de foran. Ingen tar seg inn om det, men jeg avtører det bare. Vi kan kolla på hun her faen så lenge som helst. Så det er fed. Det går ikke å holde på sånn. Det samme med de jævla DNA de holder på med. Den er rik på alle samme personer. Det kan sette seg på faen mye vind. Ja, da skal vi se om hovedretten på resten i dag, om det er den Lisa Holmer. Han som gjør det henne. Han er selvfølgelig skyldig. Det er noe helt annet som ligger bak. Ja, får vi se. Da. Jeg har trent på dyrt i morse, at det var avgjørs i dag igjen. Nei, det var sikkert. Det var litt problem med DNA-en. Det er klart det. Hadde vi tatt DNA på bare det samme som skulle sett, det stemmer precis bare det samme, jo. Så det er jævlig mye problem. Og de synes jeg visste om det. Det går unna her. Det er klart det måtte være inn når det blir sånn papp på takene. Ja,
hadde en sardin sett på, kan du med? Neida, det er bare bløffelingen. Det er på å lure folk, men vi lurer naturen, det er ikke bra. Alle bruker sett på det. Det er slett en individual. Når du tar det inn igjen, da har du ingen vatten, så må du nesten bruke bare vatten. Nå kan du sette deg inn i den, liten da. De som kommer til dem. Ja, her kommer vi da. Sette den litt inn. Ja, så er det kjøret, så her må du skape opp. Ingenting er det her før det er. Ingenting er det. Jeg er ikke på vei altså. Ingen dosering av tankordet. Skal vi se. Hvis ikke dosering her, absolutt sikkert. Nei, det er mye kompensert at svetter viser. Det er bare svetter i kaldvattene i vannplantene. Så blir det veldig som helst. Det samme gjør dusjer også. Dusjer i, da, lukket vatten. Ikke for vann, så kaldt. Så svetter hårene går på håret. Samme svetter tror vi nok. Jeg tester den. Jo, det går. Jeg tester den. Jeg tester den. Stemmer den. Det går bedre godt. Pluss hoved. Jeg tester det flere ganger, altså. Som en samme dag. Det er helt rent alt, da. Det er klart, vi har ikke fem til tett inn. Det er ikke fem til sånn, ikke. Det er fem til naturen, men. Så er det, ja. Som sier som svensken sier, så er det bra. Men det her er bare sånn noe. Her kan vi kunne. Ja, ja. Får vi se hva folk er ryggen. Det var igjen et par minutter. Der sitter jeg. Her så jeg for noen dager siden på. Jeg hadde ingen svetter. Og tog ut svetten, så var det dobbelt så rent som normalt tenker. Faen, det er ikke det lenger. Utrolig. Hadde bare lyst til det før, så skal jeg bare 1000 svetter av kvelden av penger. Tusenvis. Så sammen i Sverige kan man svare milliardvis av kroner og minst. Får vi se. Det er flymaskinen som stopper her. Det er som om han skal være til han dine mitaljer, kanskje han er her. Kanskje han som sett, får vi se. Ja, da skal jeg hjem. Han sier snakk lagt på åpne av lykken din. Det er ganske mye på det. 64 minutter har du holdt på. Ja, det går til hiv-antallet. Når det går 20 minutter til den. Takk for det. Sånn merker på det. Det er spent. Og se, oi, så bra man kunne satt i solen her. Da holder du opp hjemme, sånn ser du opp. Oi, så, der har vi. Ja, den her støksten vi har her. Den er en selvfølgelig. Alt er selvfølgelig å hjemme. Vi kan ta det noe, så ser vi. Så vi ikke mister noen ting. Ja, det er gult skut og bitt, eller oransje kanskje. Jeg er litt farlig, men jeg er litt usikker der, bare. Ikke farlig, da. Nå ser jeg om ferdig. Men det her er litt, ja, litt svart. Det kan vi ikke komme ifrån. Det er den kvinnen på. Det er litt på Kuba som har gjort for meg. Hun tar betalt for å gjøre sånne ting. Hvis jeg hadde vært interessert, at han henger fast over noe. Alt gjør noen ting. Henger fast i det her, ja. Ok, det gir faen. Jeg tar ut sånn, ser vi. Så tar det selv. Det er svart og hvitt. Helt rent av det. Til bananen. Til handdukene. Den er i hvert fall ingen fet varer. Se på den fargen. Jeg kommer ikke til å si at jeg bruker på tettene i hvert fall. Der ljuger de. Hva er det? Han har slipt sørene. Hva faen er det på henne? Ja, men det er snakk. Teister. Skal vi se. Den tar vi til slutt så. Legger vi her. Den er også den halv på balans på døren. Den her. Bare for å teste, han var ikke for stor på meg, men jeg kan bruke noe annet. Det er litt greiene farer, ja. Det er ikke noe feil på det, men det kan man tro. Nei, ta den ned. Så snyggt har det aldri vært før, så vidt jeg vet. Aldri. Det skinner som er solen om, nei. Sånn fint sett kan de få alt sammen. Det blir resultatet. Hvor som helst kan teste noe videre. Koster ingenting, men du tar strøm da, hemmen. Hei, bokset på dagen. Jeg er inkludert i alt der oppe. Nei, det er fantastisk, jeg. At ingen har tenkt på det, men. Det er sikkert mange som har tenkt på det, ikke gjort det. De skjemsønner tar det på hverandre til å si sånn. Det er så påtrykket før. Alle trykker på hverandre. Alle måtte gjøre som alle gjør da. Jeg håper de gjør som meg vi har denne gangen. Det er det kaos for å sette lille fabrikkene. At de avslører det her. Det trykker de ikke opp.
må de svare dumt. Det klarer de aldri, men. Og for folk forstår enormt, det sier vi dem. Ja, jeg skal sikre både på Facebook og på YouTube. Sen får de sikre videre så folk får redde på hosene samt som mulig, som slipper å forstørre naturen. Det er det vi går ut på. Sen på staten sier farne de ikke tjener penger på, sånn. De kan ikke holde på med dobbelt for alle lenger. Tjener penger et altså, forstørre et annet. Det er statens skyld at de får lov til å holde på sånn. De må vise om det her. Det må slutte Samson om. Thank you very much. Det forresten måndag 2016. 8. eller 9. kanskje. 9. Ok, men det er på 10 minutter. Thank you.